Ta og hold kjeften på deg. Skal jeg på den kjolen eller den kjolen? Ta og hold kjeften på deg. Ferdig snart, eller? Og ta og hold kjeften på deg. Hvis du hadde hatt en tidsmaskin, hvor ville du reist da? Vet du hva? Ta og hold kjeften på deg. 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 Men ser vi bare drit fra munnen din. Ta og hold kjeften på deg. Har du sett det YouTube-klippet med den apen? Ta og hold kjeften på deg. Kan ikke du spille en låt til da? Ok. Ta og hold kjeften på deg. Halla, kjære. Lenge siden sist. Jeg har ikke sett deg på kanskje 5 år eller noe sånt. Hvordan går det? Skal vi møtes ta en kopp kaffe en dag, eller hva er du liksom keen på det? Liksom? Ta og hold kjeften på deg. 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 Piss på deg alt sammen. Ta og hold kjeften på deg. Ta og hold kjeften på deg. Ta og hold kjeften på deg. Skal jeg på den kjolen eller den kjolen? Ta og hold kjeften på deg. Ferdig snart, eller? Og ta og hold kjeften på deg. Hvis du hadde hatt en tidsmaskin, hvor ville du reist da? Vet du hva? Ta og hold kjeften på deg. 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 Men ser vi bare drit fra munnen din. Ta og hold kjeften på deg. Har du sett det YouTube-klippet med den apen? Ta og hold kjeften på deg. Kan ikke du spille en låt til da? Ok. Ta og hold kjeften på deg. Halla, kjære. Lenge siden sist. Jeg har ikke sett deg på kanskje 5 år eller noe sånt. Hvordan går det? Skal vi møtes ta en kopp kaffe en dag, eller hva er du liksom keen på det? Liksom? Ta og hold kjeften på deg. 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 Piss på deg alt sammen. Ta og hold kjeften på deg. Ta og hold kjeften på deg. Ta og hold kjeften på deg. Skal jeg på den kjolen eller den kjolen? Ta og hold kjeften på deg. Ferdig snart, eller? Og ta og hold kjeften på deg. Hvis du hadde hatt en tidsmaskin, hvor ville du reist da? Vet du hva? Ta og hold kjeften på deg. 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 Men ser vi bare drit fra munnen din. Ta og hold kjeften på deg. Har du sett det YouTube-klippet med den apen? Ta og hold kjeften på deg. Kan ikke du spille en låt til da? Ok. Ta og hold kjeften på deg. Halla, kjære. Lenge siden sist. Jeg har ikke sett deg på kanskje 5 år eller noe sånt. Hvordan går det? Skal vi møtes ta en kopp kaffe en dag, eller hva er du liksom keen på det? Liksom? Ta og hold kjeften på deg. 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 Piss på deg alt sammen. Ta og hold kjeften på deg. Ta og hold kjeften på deg.
Ta og hold kjeften på deg. Skal jeg på denne kjolen eller den kjolen? Ta og hold kjeften på deg. Ferdig snart, eller? Og ta og hold kjeften på deg. Hvis du hadde hatt en tidsmaskin, hvor ville du reist da? Vet du hva? Ta og hold kjeften på deg. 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 Men ser vi bare drit fra munnen din. Ta og hold kjeften på deg. Har du sett det YouTube-klippet med den apen? Ta og kjeften på deg. Kan ikke du spille en låt til da? Ok. Ta og hold kjeften på deg. Halla, Kjell. Lenge siden sist. Jeg har ikke sett deg på kanskje 5 år eller noe sånt. Hvordan går det? Skal vi møtes ta en kopp kaffe en dag, eller hva er du liksom keen på det? Liksom? Ta og hold kjeften på deg. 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 Misbrek alt sammen. Ta og hold kjeften på deg. Ta og hold kjeften på deg. Ta og hold kjeften på deg. Skal jeg på denne kjolen eller den kjolen? Ta og hold kjeften på deg. Ferdig snart, eller? Og ta og hold kjeften på deg. Hvis du hadde hatt en tidsmaskin, hvor ville du reist da? Vet du hva? Ta og hold kjeften på deg. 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 Men ser vi bare drit fra munnen din. Ta og hold kjeften på deg. Har du sett det YouTube-klippet med den apen? Ta og hold kjeften på deg. Kan ikke du spille en låt til da? Ok. Ta og hold kjeften på deg. Halla, Kjell. Lenge siden sist. Jeg har ikke sett deg på kanskje 5 år eller noe sånt. Hvordan går det? Skal vi møtes ta en kopp kaffe en dag, eller hva er du liksom keen på det? Liksom? Ta og hold kjeften på deg. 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 Misbrek alt sammen. Ta og hold kjeften på deg. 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 Ta og hold
Ta og hold kjeften på deg. Skal jeg på den kjolen eller den kjolen? Ta og hold kjeften på deg. Er du ferdig snart, eller? Og ta og hold kjeften på deg. Hvis du hadde hatt en tidsmaskin, hvor ville du reist da? Vet du hva? Ta og hold kjeften på deg. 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 Men ser vi bare drit fra munnen din. Ta og hold kjeften på deg. Har du sett det YouTube-klippet med den apen? Ta og hold kjeften på deg. Kan ikke du spille en låt til, da? Ok. Ta og hold kjeften på deg. Halla, kjære. Lenge siden sist. Jeg har ikke sett deg på kanskje 5 år eller noe sånt. Hvordan går det? Skal vi møtes ta en kopp kaffe en dag, eller hva er du liksom kul på det? Liksom? Ta og hold kjeften på deg. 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 Piss på deg alt sammen. Ta og hold kjeften på deg. Ta og hold kjeften på deg.
Ta og hold kjeften på deg. Skal jeg på denne kjolen eller den kjolen? Ta og hold kjeften på deg. Ferdig snart, eller? Og ta og hold kjeften på deg. Hvis du hadde hatt en tidsmaskin, hvor ville du reist da? Vet du hva? Ta og hold kjeften på deg. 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 Men ser vi bare drit fra munnen din. Ta og hold kjeften på deg. Har du sett det YouTube-klippet med den apen? Ta og hold kjeften på deg. Kan ikke du spille en låt til da? Ok. Ta og hold kjeften på deg. Halla, Aksel. Lenge siden sist. Jeg har ikke sett deg på kanskje 5 år eller noe sånt. Hvordan går det? Skal vi møtes ta en kopp kaffe en dag, eller hva er du liksom keen på det? Liksom? Ta og hold kjeften på deg. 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 Piss på deg alle sammen. Ta og hold kjeften på deg. Ta og hold kjeften på deg. Ta og hold kjeften på deg. Skal jeg på denne kjolen eller den kjolen? Ta og hold kjeften på deg. Ferdig snart, eller? Og ta og hold kjeften på deg. Hvis du hadde hatt en tidsmaskin, hvor ville du reist da? Vet du hva? Ta og hold kjeften på deg. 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 Men ser vi bare drit fra munnen din. Ta og hold kjeften på deg. Har du sett det YouTube-klippet med den apen? Ta og hold kjeften på deg. Kan ikke du spille en låt til da? Ok. Ta og hold kjeften på deg. Halla, Aksel. Lenge siden sist. Jeg har ikke sett deg på kanskje 5 år eller noe sånt. Hvordan går det? Skal vi møtes ta en kopp kaffe en dag, eller hva er du liksom keen på det? Liksom? Ta og hold kjeften på deg. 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 Piss på deg alle sammen. Ta og hold kjeften på deg. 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 Ta og
Ta og hold kjeften på deg. Skal jeg på den kjolen eller den kjolen? Ta og hold kjeften på deg. Ferdig snart, eller? Og ta og hold kjeften på deg. Hvis du hadde hatt en tidsmaskin, hvor ville du reist da? Vet du hva? Ta og hold kjeften på deg. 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 Men ser vi bare drit fra munnen din. Ta og hold kjeften på deg. Har du sett det YouTube-klippet med den apen? Ta og hold kjeften på deg. Kan ikke du spille en låt til da? Ok. Ta og hold kjeften på deg. Halla, Aksel. Lenge siden sist. Jeg har ikke sett deg på kanskje 5 år eller noe sånt. Hvordan går det? Skal vi møtes ta en kopp kaffe en dag, eller hva er du liksom kul på det? Liksom? Ta og hold kjeften på deg. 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 Misbruk alt sammen. Ta og hold kjeften på deg. Ta og hold kjeften på deg.
Ta og hold kjeften på deg. Skal jeg på denne kjolen eller den kjolen? Ta og hold kjeften på deg. Ferdig snart, eller? Og ta og hold kjeften på deg. Hvis du hadde hatt en tidsmaskin, hvor ville du reist da? Vet du hva? Ta og hold kjeften på deg. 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 Men ser vi bare drit fra munnen din. Ta og hold kjeften på deg. Har du sett det YouTube-klippet med den apen? Ta og hold kjeften på deg. Kan ikke du spille en låt til da? Ok. Ta og hold kjeften på deg. Hallo, kjære. Lenge siden sist. Jeg har ikke sett deg på kanskje 5 år eller noe sånt. Hvordan går det? Skal vi møtes ta en kopp kaffe en dag, eller hva er du liksom keen på det? Liksom? Ta og hold kjeften på deg. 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 Piss på deg alle sammen. Ta og hold kjeften på deg. Ta og hold kjeften på deg. Ta og hold kjeften på deg. Skal jeg på denne kjolen eller den kjolen? Ta og hold kjeften på deg. Ferdig snart, eller? Og ta og hold kjeften på deg. Hvis du hadde hatt en tidsmaskin, hvor ville du reist da? Vet du hva? Ta og hold kjeften på deg. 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 Men ser vi bare drit fra munnen din. Ta og hold kjeften på deg. Har du sett det YouTube-klippet med den apen? Ta og hold kjeften på deg. Kan ikke du spille en låt til da? Ok. Ta og hold kjeften på deg. Hallo, kjære. Lenge siden sist. Jeg har ikke sett deg på kanskje 5 år eller noe sånt. Hvordan går det? Skal vi møtes ta en kopp kaffe en dag, eller hva er du liksom keen på det? Liksom? Ta og hold kjeften på deg. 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 Piss på deg alle sammen. Ta og hold kjeften på deg. Ta og hold kjeften på deg. Ta og hold kjeften på deg. Skal jeg på denne kjolen eller den kjolen? Ta og hold kjeften på deg. Ferdig snart, eller? Og ta og hold kjeften på deg. Hvis du hadde hatt en tidsmaskin, hvor ville du reist da? Vet du hva? Ta og hold kjeften på deg. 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 Men ser vi bare drit fra munnen din. Ta og hold kjeften på deg. Har du sett det YouTube-klippet med den apen? Ta og hold kjeften på deg. Kan ikke du spille en låt til da? Ok. Ta og hold kjeften på deg. Hallo, kjære. Lenge siden sist. Jeg har ikke sett deg på kanskje 5 år eller noe sånt. Hvordan går det? Skal vi møtes ta en kopp kaffe en dag, eller hva er du liksom keen på det? Liksom? Ta og hold kjeften på deg. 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 Piss på deg alle sammen. Ta og hold kjeften på deg. Ta og hold kjeften på deg.
Ta og hold kjeften på deg. Skal jeg på denne kjolen eller denne kjolen? Ta og hold kjeften på deg. Ferdig snart, eller? Og ta og hold kjeften på deg. Hvis du hadde hatt en tidsmaskin, hvor ville du reist da? Vet du hva? Ta og hold kjeften på deg. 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 Men ser vi bare drit fra munnen din. Ta og hold kjeften på deg. Har du sett det YouTube-klippet med den apen? Ta og hold kjeften på deg. Kan ikke du spille en låt til da? Ok. Ta og hold kjeften på deg. Halla, Kjell. Lenge siden sist. Jeg har ikke sett deg på kanskje 5 år eller noe sånt. Hvordan går det? Skal vi møtes ta en kopp kaffe en dag, eller hva er du liksom kul på det? Liksom? Ta og hold kjeften på deg. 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 Piss på deg alt sammen. Ta og hold kjeften på deg. Ta og hold kjeften på deg. Ta og hold kjeften på deg. Skal jeg på denne kjolen eller denne kjolen? Ta og hold kjeften på deg. Ferdig snart, eller? Og ta og hold kjeften på deg. Hvis du hadde hatt en tidsmaskin, hvor ville du reist da? Vet du hva? Ta og hold kjeften på deg. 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 Men ser vi bare drit fra munnen din. Ta og hold kjeften på deg. Har du sett det YouTube-klippet med den apen? Ta og hold kjeften på deg. Kan ikke du spille en låt til da? Ok. Ta og hold kjeften på deg. Halla, Kjell. Lenge siden sist. Jeg har ikke sett deg på kanskje 5 år eller noe sånt. Hvordan går det? Skal vi møtes ta en kopp kaffe en dag, eller hva er du liksom kul på det? Liksom? Ta og hold kjeften på deg. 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 Piss på deg alt sammen. Ta og hold kjeften på deg. Ta og hold kjeften på deg. Ta og hold kjeften på deg. Skal jeg på denne kjolen eller denne kjolen? Ta og hold kjeften på deg. Ferdig snart, eller? Og ta og hold kjeften på deg. Hvis du hadde hatt en tidsmaskin, hvor ville du reist da? Vet du hva? Ta og hold kjeften på deg. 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 Men ser vi bare drit fra munnen din. Ta og hold kjeften på deg. Har du sett det YouTube-klippet med den apen? Ta og hold kjeften på deg. Kan ikke du spille en låt til da? Ok. Ta og hold kjeften på deg. Halla, Kjell. Lenge siden sist. Jeg har ikke sett deg på kanskje 5 år eller noe sånt. Hvordan går det? Skal vi møtes ta en kopp kaffe en dag, eller hva er du liksom kul på det? Liksom? Ta og hold kjeften på deg. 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 Piss på deg alt sammen. Ta og hold kjeften på deg. Ta og hold kjeften på deg.
Ta og hold kjeften på deg. Skal jeg på den kjolen eller den kjolen? Ta og hold kjeften på deg. Ferdig snart, eller? Og ta og hold kjeften på deg. Hvis du hadde hatt en tidsmaskin, hvor ville du reist da? Vet du hva? Ta og hold kjeften på deg. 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 Men ser vi bare drit fra munnen din. Ta og hold kjeften på deg. Har du sett det YouTube-klippet med den apen? Ta og hold kjeften på deg. Kan ikke du spille en låt til da? Ok. Ta og hold kjeften på deg. Halla, kjære. Lenge siden sist. Jeg har ikke sett deg på kanskje 5 år eller noe sånt. Hvordan går det? Skal vi møtes ta en kopp kaffe en dag, eller hva er du liksom kul på det? Liksom? Ta og hold kjeften på deg. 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 Piss på deg alle sammen. Ta og hold kjeften på deg. Ta og hold kjeften på deg. Ta og hold kjeften på deg. Skal jeg på den kjolen eller den kjolen? Ta og hold kjeften på deg. Ferdig snart, eller? Og ta og hold kjeften på deg. Hvis du hadde hatt en tidsmaskin, hvor ville du reist da? Vet du hva? Ta og hold kjeften på deg. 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 Men ser vi bare drit fra munnen din. Ta og hold kjeften på deg. Har du sett det YouTube-klippet med den apen? Ta og hold kjeften på deg. Kan ikke du spille en låt til da? Ok. Ta og hold kjeften på deg. Halla, kjære. Lenge siden sist. Jeg har ikke sett deg på kanskje 5 år eller noe sånt. Hvordan går det? Skal vi møtes ta en kopp kaffe en dag, eller hva er du liksom kul på det? Liksom? Ta og hold kjeften på deg. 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 Piss på deg alle sammen. Ta og hold kjeften på deg. Ta og hold kjeften på deg. Ta og hold kjeften på deg. Skal jeg på den kjolen eller den kjolen? Ta og hold kjeften på deg. Ferdig snart, eller? Og ta og hold kjeften på deg. Hvis du hadde hatt en tidsmaskin, hvor ville du reist da? Vet du hva? Ta og hold kjeften på deg. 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 Men ser vi bare drit fra munnen din. Ta og hold kjeften på deg. Har du sett det YouTube-klippet med den apen? Ta og hold kjeften på deg. Kan ikke du spille en låt til da? Ok. Ta og hold kjeften på deg. Halla, kjære. Lenge siden sist. Jeg har ikke sett deg på kanskje 5 år eller noe sånt. Hvordan går det? Skal vi møtes ta en kopp kaffe en dag, eller hva er du liksom kul på det? Liksom? Ta og hold kjeften på deg. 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 Piss på deg alle sammen. Ta og hold kjeften på deg. Ta og hold kjeften på deg.
Ta og hold kjeften på deg. Skal jeg på denne kjolen eller den kjolen? Ta og hold kjeften på deg. Ferdig snart, eller? Og ta og hold kjeften på deg. Hvis du hadde hatt en tidsmaskin, hvor ville du reist da? Vet du hva? Ta og hold kjeften på deg. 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 Men ser vi bare drit fra munnen din. Ta og hold kjeften på deg. Har du sett det YouTube-klippet med den apen? Ta og kjeften på deg. Kan ikke du spille en låt til da? Ok. Ta og hold kjeften på deg. Halla, Kjell. Lenge siden sist. Jeg har ikke sett deg på kanskje 5 år eller noe sånt. Hvordan går det? Skal vi møtes ta en kopp kaffe en dag, eller hva er du liksom kul på det? Liksom? Ta og hold kjeften på deg. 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 Misbrek alt sammen. Ta og hold kjeften på deg. Ta og hold kjeften på deg. Ta og hold kjeften på deg. Skal jeg på denne kjolen eller den kjolen? Ta og hold kjeften på deg. Ferdig snart, eller? Og ta og hold kjeften på deg. Hvis du hadde hatt en tidsmaskin, hvor ville du reist da? Vet du hva? Ta og hold kjeften på deg. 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 Men ser vi bare drit fra munnen din. Ta og hold kjeften på deg. Har du sett det YouTube-klippet med den apen? Ta og hold kjeften på deg. Kan ikke du spille en låt til da? Ok. Ta og hold kjeften på deg. Halla, Kjell. Lenge siden sist. Jeg har ikke sett deg på kanskje 5 år eller noe sånt. Hvordan går det? Skal vi møtes ta en kopp kaffe en dag, eller hva er du liksom kul på det? Liksom? Ta og hold kjeften på deg. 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 Misbrek alt sammen. Ta og hold kjeften på deg. Ta og hold kjeften på deg. Ta og hold kjeften på deg. Skal jeg på denne kjolen eller den kjolen? Ta og hold kjeften på deg. Ferdig snart, eller? Og ta og hold kjeften på deg. Hvis du hadde hatt en tidsmaskin, hvor ville du reist da? Vet du hva? Ta og hold kjeften på deg. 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 Men ser vi bare drit fra munnen din. Ta og hold kjeften på deg. Har du sett det YouTube-klippet med den apen? Ta og hold kjeften på deg. Kan ikke du spille en låt til da? Ok. Ta og hold kjeften på deg. Halla, Kjell. Lenge siden sist. Jeg har ikke sett deg på kanskje 5 år eller noe sånt. Hvordan går det? Skal vi møtes ta en kopp kaffe en dag, eller hva er du liksom kul på det? Liksom? Ta og hold kjeften på deg. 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 Misbrek alt sammen. Ta og hold kjeften på deg. Ta og hold kjeften på deg.
Ta og hold kjeften på deg. Skal jeg på denne kjolen eller den kjolen? Ta og hold kjeften på deg. Ferdig snart, eller? Og ta og hold kjeften på deg. Hvis du hadde hatt en tidsmaskin, hvor ville du reist da? Vet du hva? Ta og hold kjeften på deg. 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 Men ser vi bare drit fra munnen din. Ta og hold kjeften på deg. Har du sett det YouTube-klippet med den apen? Ta og hold kjeften på deg. Kan ikke du spille en låt til da? Ok. Ta og hold kjeften på deg. Halla, Aksel. Lenge siden sist. Jeg har ikke sett deg på kanskje 5 år eller noe sånt. Hvordan går det? Skal vi møtes ta en kopp kaffe en dag, eller hva er du liksom keen på det? Liksom? Ta og hold kjeften på deg. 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 Piss på deg alle sammen. Ta og hold kjeften på deg. Ta og hold kjeften på deg. Ta og hold kjeften på deg. Skal jeg på denne kjolen eller den kjolen? Ta og hold kjeften på deg. Ferdig snart, eller? Og ta og hold kjeften på deg. Hvis du hadde hatt en tidsmaskin, hvor ville du reist da? Vet du hva? Ta og hold kjeften på deg. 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 Men ser vi bare drit fra munnen din. Ta og hold kjeften på deg. Har du sett det YouTube-klippet med den apen? Ta og hold kjeften på deg. Kan ikke du spille en låt til da? Ok. Ta og hold kjeften på deg. Halla, Aksel. Lenge siden sist. Jeg har ikke sett deg på kanskje 5 år eller noe sånt. Hvordan går det? Skal vi møtes ta en kopp kaffe en dag, eller hva er du liksom keen på det? Liksom? Ta og hold kjeften på deg. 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 Piss på deg alle sammen. Ta og hold kjeften på deg. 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 Ta og
Ta og hold kjeften på deg. Skal jeg på denne kjolen eller den kjolen? Ta og hold kjeften på deg. Ferdig snart, eller? Og ta og hold kjeften på deg. Hvis du hadde hatt en tidsmaskin, hvor ville du reist da? Vet du hva? Ta og hold kjeften på deg. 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 Men ser vi bare drit fra munnen din. Ta og hold kjeften på deg. Har du sett det YouTube-klippet med den apen? Ta hold kjeften på deg. Kan ikke du spille en låt til da? Ok. Ta og hold kjeften på deg. Halla, Aksel. Lenge siden sist. Jeg har ikke sett deg på kanskje 5 år eller noe sånt. Hvordan går det? Skal vi møtes ta en kopp kaffe en dag, eller hva er du liksom keen på det? Liksom? Ta og hold kjeften på deg. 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 Misbruk alt sammen. Ta og hold kjeften på deg. Ta og hold kjeften på deg.
Ta og hold kjeften på deg. Skal jeg på denne kjolen eller den kjolen? Ta og hold kjeften på deg. Ferdig snart, eller? Og ta og hold kjeften på deg. Hvis du hadde hatt en tidsmaskin, hvor ville du reist da? Vet du hva? Ta og hold kjeften på deg. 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 Men ser vi bare drit fra munnen din. Ta og hold kjeften på deg. Har du sett det YouTube-klippet med den apen? Ta og hold kjeften på deg. Kan ikke du spille en låt til da? Ok. Ta og hold kjeften på deg. Halla, kjære. Lenge siden sist. Jeg har ikke sett deg på kanskje 5 år eller noe sånt. Hvordan går det? Skal vi møtes ta en kopp kaffe en dag, eller hva er du liksom keen på det? Liksom? Ta og hold kjeften på deg. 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 Piss på deg alle sammen. Ta og hold kjeften på deg. Ta og hold kjeften på deg. Ta og hold kjeften på deg. Skal jeg på denne kjolen eller den kjolen? Ta og hold kjeften på deg. Ferdig snart, eller? Og ta og hold kjeften på deg. Hvis du hadde hatt en tidsmaskin, hvor ville du reist da? Vet du hva? Ta og hold kjeften på deg. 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 Men ser vi bare drit fra munnen din. Ta og hold kjeften på deg. Har du sett det YouTube-klippet med den apen? Ta og hold kjeften på deg. Kan ikke du spille en låt til da? Ok. Ta og hold kjeften på deg. Halla, kjære. Lenge siden sist. Jeg har ikke sett deg på kanskje 5 år eller noe sånt. Hvordan går det? Skal vi møtes ta en kopp kaffe en dag, eller hva er du liksom keen på det? Liksom? Ta og hold kjeften på deg. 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 Piss på deg alle sammen. Ta og hold kjeften på deg. Ta og hold kjeften på deg. Ta og hold kjeften på deg. Skal jeg på denne kjolen eller den kjolen? Ta og hold kjeften på deg. Ferdig snart, eller? Og ta og hold kjeften på deg. Hvis du hadde hatt en tidsmaskin, hvor ville du reist da? Vet du hva? Ta og hold kjeften på deg. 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 Men ser vi bare drit fra munnen din. Ta og hold kjeften på deg. Har du sett det YouTube-klippet med den apen? Ta og hold kjeften på deg. Kan ikke du spille en låt til da? Ok. Ta og hold kjeften på deg. Halla, kjære. Lenge siden sist. Jeg har ikke sett deg på kanskje 5 år eller noe sånt. Hvordan går det? Skal vi møtes ta en kopp kaffe en dag, eller hva er du liksom keen på det? Liksom? Ta og hold kjeften på deg. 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 Piss på deg alle sammen. Ta og hold kjeften på deg. Ta og hold kjeften på deg.
Ta og hold kjeften på deg. Skal jeg på denne kjolen eller denne kjolen? Ta og hold kjeften på deg. Ferdig snart, eller? Og ta og hold kjeften på deg. Hvis du hadde hatt en tidsmaskin, hvor ville du reist da? Vet du hva? Ta og hold kjeften på deg. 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 Men ser vi bare drit fra munnen din. Ta og hold kjeften på deg. Har du sett det YouTube-klippet med den apen? Ta og hold kjeften på deg. Kan ikke du spille en låt til da? Ok. Ta og hold kjeften på deg. Halla, skjer lenge siden sist. Jeg har ikke sett deg på kanskje 5 år eller noe sånt. Hvordan går det? Skal vi møtes ta en kopp kaffe en dag, eller hva er du liksom kul på det? Liksom? Ta og hold kjeften på deg. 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 Piss på deg alt sammen. Ta og hold kjeften på deg. Ta og hold kjeften på deg. Ta og hold kjeften på deg. Skal jeg på denne kjolen eller denne kjolen? Ta og hold kjeften på deg. Ferdig snart, eller? Og ta og hold kjeften på deg. Hvis du hadde hatt en tidsmaskin, hvor ville du reist da? Vet du hva? Ta og hold kjeften på deg. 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 Men ser vi bare drit fra munnen din. Ta og hold kjeften på deg. Har du sett det YouTube-klippet med den apen? Ta og hold kjeften på deg. Kan ikke du spille en låt til da? Ok. Ta og hold kjeften på deg. Halla, skjer lenge siden sist. Jeg har ikke sett deg på kanskje 5 år eller noe sånt. Hvordan går det? Skal vi møtes ta en kopp kaffe en dag, eller hva er du liksom kul på det? Liksom? Ta og hold kjeften på deg. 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 Piss på deg alt sammen. Ta og hold kjeften på deg. Ta og hold kjeften på deg. Ta og hold kjeften på deg. Skal jeg på denne kjolen eller denne kjolen? Ta og hold kjeften på deg. Ferdig snart, eller? Og ta og hold kjeften på deg. Hvis du hadde hatt en tidsmaskin, hvor ville du reist da? Vet du hva? Ta og hold kjeften på deg. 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 Men ser vi bare drit fra munnen din. Ta og hold kjeften på deg. Har du sett det YouTube-klippet med den apen? Ta og hold kjeften på deg. Kan ikke du spille en låt til da? Ok. Ta og hold kjeften på deg. Halla, skjer lenge siden sist. Jeg har ikke sett deg på kanskje 5 år eller noe sånt. Hvordan går det? Skal vi møtes ta en kopp kaffe en dag, eller hva er du liksom kul på det? Liksom? Ta og hold kjeften på deg. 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 Piss på deg alt sammen. Ta og hold kjeften på deg. Ta og hold kjeften på deg.
Ta og hold kjeften på deg. Skal jeg på den kjolen eller den kjolen? Ta og hold kjeften på deg. Ferdig snart, eller? Og ta og hold kjeften på deg. Hvis du hadde hatt en tidsmaskin, hvor ville du reist da? Vet du hva? Ta og hold kjeften på deg. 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 Men ser vi bare drit fra munnen din. Ta og hold kjeften på deg. Har du sett det YouTube-klippet med den apen? Ta og hold kjeften på deg. Kan ikke du spille en låt til da? Ok. Ta og hold kjeften på deg. Halla, kjære. Lenge siden sist. Jeg har ikke sett deg på kanskje 5 år eller noe sånt. Hvordan går det? Skal vi møtes ta en kopp kaffe en dag, eller hva er du liksom keen på det? Liksom? Ta og hold kjeften på deg. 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 Piss på deg alle sammen. Ta og hold kjeften på deg. Ta og hold kjeften på deg. Ta og hold kjeften på deg. Skal jeg på den kjolen eller den kjolen? Ta og hold kjeften på deg. Ferdig snart, eller? Og ta og hold kjeften på deg. Hvis du hadde hatt en tidsmaskin, hvor ville du reist da? Vet du hva? Ta og hold kjeften på deg. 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 Men ser vi bare drit fra munnen din. Ta og hold kjeften på deg. Har du sett det YouTube-klippet med den apen? Ta og hold kjeften på deg. Kan ikke du spille en låt til da? Ok. Ta og hold kjeften på deg. Halla, kjære. Lenge siden sist. Jeg har ikke sett deg på kanskje 5 år eller noe sånt. Hvordan går det? Skal vi møtes ta en kopp kaffe en dag, eller hva er du liksom keen på det? Liksom? Ta og hold kjeften på deg. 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 Piss på deg alle sammen. Ta og hold kjeften på deg. Ta og hold kjeften på deg. Ta og hold kjeften på deg. Skal jeg på den kjolen eller den kjolen? Ta og hold kjeften på deg. Ferdig snart, eller? Og ta og hold kjeften på deg. Hvis du hadde hatt en tidsmaskin, hvor ville du reist da? Vet du hva? Ta og hold kjeften på deg. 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 Men ser vi bare drit fra munnen din. Ta og hold kjeften på deg. Har du sett det YouTube-klippet med den apen? Ta og hold kjeften på deg. Kan ikke du spille en låt til da? Ok. Ta og hold kjeften på deg. Halla, kjære. Lenge siden sist. Jeg har ikke sett deg på kanskje 5 år eller noe sånt. Hvordan går det? Skal vi møtes ta en kopp kaffe en dag, eller hva er du liksom keen på det? Liksom? Ta og hold kjeften på deg. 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 Piss på deg alle sammen. Ta og hold kjeften på deg. Ta og hold kjeften på deg.
Ta og hold kjeften på deg. Skal jeg på denne kjolen eller den kjolen? Ta og hold kjeften på deg. Ferdig snart, eller? Og ta og hold kjeften på deg. Hvis du hadde hatt en tidsmaskin, hvor ville du reist da? Vet du hva? Ta og hold kjeften på deg. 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 Men ser vi bare drit fra munnen din. Ta og hold kjeften på deg. Har du sett det YouTube-klippet med den apen? Ta og hold kjeften på deg. Kan ikke du spille en låt til, da? Ok. Ta og hold kjeften på deg. Halla, Aksel. Lenge siden sist. Jeg har ikke sett deg på kanskje 5 år eller noe sånt. Hvordan går det? Skal vi møtes, ta en kopp kaffe en dag, eller hva er du liksom keen på det? Liksom? Ta og hold kjeften på deg. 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 Misbrek alt sammen. Ta og hold kjeften på deg. Ta og hold kjeften på deg. Ta og hold kjeften på deg. Skal jeg på denne kjolen eller den kjolen? Ta og hold kjeften på deg. Ferdig snart, eller? Og ta og hold kjeften på deg. Hvis du hadde hatt en tidsmaskin, hvor ville du reist da? Vet du hva? Ta og hold kjeften på deg. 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 Men ser vi bare drit fra munnen din. Ta og hold kjeften på deg. Har du sett det YouTube-klippet med den apen? Ta og hold kjeften på deg. Kan ikke du spille en låt til, da? Ok. Ta og hold kjeften på deg. Halla, Aksel. Lenge siden sist. Jeg har ikke sett deg på kanskje 5 år eller noe sånt. Hvordan går det? Skal vi møtes, ta en kopp kaffe en dag, eller hva er du liksom keen på det? Liksom? Ta og hold kjeften på deg. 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 Misbrek alt sammen. Ta og hold kjeften på deg.